Ok, da var det på tiden med GeoGebra igjen. Så når du starter opp GeoGebra og velger GeoGebra klassisk, og deretter trykker her oppe, så bytter grensesnittet litt på seg. Dette er GeoGebra som er på nett. Da kan du logge inn for å kunne bruke det. Så for å få vekk rutenettet og aksene her, så kan du høyreklikke på området her, og så trykker vekk begge de to. Legg inn en glider her. Den tar du bare og trykker på der. Setter du innstillingene på den. Vi kan kalle den for radius. Og den er jo et tall, og vi lar minimumsverdien være. Du kan stille inn flere ting på den her, men det er stort sett greit. Så skal vi ha en sirkel. Det er den typen sirkel som er her. Sirkel definert ved sentrum og radius. Sånn. Så skal du skrive inn radiusen. Da kan du enten tall da, eller det vi skal gjøre, det er å skrive inn navnet til den der glideren. Så da ser du at sirkelen får en bestemt størrelse. Og da hvis jeg bruker glideren, så vil størrelsen på sirkelen endres. Ok. Det som kan være greit er å få bort navnene på de her tingene. Så hvis du høyreklikker her og trykk bort vis navn, så forsvinner den. Og det samme kan du gjøre for sirkelbuen. Så har du noen merkelige formler og greier her. A, det er vel hvor sentrum er plassert. Så fortsatt virker den der sirkelen. Sånn. Så kan du jo prøve å finne omkretsen til sirkelen. Og da trenger vi egentlig det her. Vi kan prøve omkrets, sirkel. Tenk om den sirkelen har et navn. Du bare ser, så det er greit. Så jeg skriver omkrets C, sant? Du ser jo at sirkelen har fått navnet C her. Du kan jo endre det hvis du vil. Du kan trykke der, og så kan du på innstillinger, så kan du kalle det en tone, eller hva du måtte ønske her da. Den er ikke så nøye. Så omkretsen til sirkelen er 6,91. Det er hvor langt det er rundt sirkelen langs denne sirkelbuen. Så når jeg endrer på den her, så endres også omkretsen her. Men hvis jeg vil ha det inn i tegnevinduet her, så kan jeg trykke oppe der på glideren, og så velge tekst sånn. Så trykker jeg bare her, og så skal jeg skrive inn omkrets. Nå husker jeg ikke helt hvordan man gjorde det her, men vi kan prøve oss litt her. Ja, vi trenger det der, sånn, så vi skriver inn omkrets, kolon, og så prøver vi å dra den her virkelomkrets, den A-en der. Og skriver opp. Der ser du at omkretsen blir den vist i der tegnevinduet i stedet for å se her. Kom en sak her. Den er noe grei. Så da ser vi både omkretsen og radiusen. Så kan vi jo lage oss en liten variabel som vi kan kalle for diameter. Diameter. Og den skal være lik gange radius. Litt ned der, så ser du at her blir den 2,8. Så vi kan jo gjøre akkurat det samme der med den, sånn at vi ser hva diameteren er. Skriver jeg diameter her. Og så trenger vi navnet diameter. Vi må gå dit, så jeg vet ikke hvorfor den vil vise det lenger. Der har vi den, diameter. Ser du at den får en sånn gul, merkelig ramme rundt seg. Når jeg trykker, sånn at jeg bytter mellom forhåndsvis og så GeoGebra, det som er inne i GeoGebra. Nå har jeg gitt den navnet diameter, så ok. Sånn, så da ser du både omkretsen og diameteren her borte. Ja, ok. Så la oss prøve å endre det her. Da ser du at begge de der to endres.
Ok, da skal vi prøve å finne det merkelige tallet som vi får når omkretsen og deler på diameter. Jeg vet ikke hva som skjedde nå der, men tall er lik. Så må jeg huske at omkretsen, den hadde bokstaven A. Så ser her oppe, står det A er lik sirkel omkretsen til C, altså til sirkel. Så tar vi del på diameter. Så trykk enter der, så får vi 3,14. Vi kan jo putte den også inn i diagrammet her. Vi kan jo endre på den, men vi kan ta også en tekst. Så kan vi si tekst. Så delt på diameter er lik. Så kan vi jo legge inn de tallene hvis vi vil. Så vi går her, så omkretsen var A, og så meld på. Vi får inn begge tallene, skriver jeg lik. Da skal det da bli lik tall som vi har der. Jeg tar vekk det der taggreiene her. Og OK. Så ser du merkelig nok at den var så nøyaktig at den bare gjorde om til tallet. Symbolet pi. Vi ser hva som skjer når vi endrer her. Den fortsatt får det å være pi. Så omkrets delt på diameter, uansett størrelsen på sirkelen, er alltid tallet pi. Og tallet pi, det er jo et veldig viktig tall i matematikk, som brukes i forbindelse med sirkler og kuler og sånne ting som er helt rundt. Også ellipser og sånne former. Så kan du pynte på de her tingene hvis du vil, men du ser at hele tiden så endrer ting seg dynamisk her. Så vi kan liksom, vi kan litt her, så flytte litt på den her glideren, sette den der videre. Så lager vi litt av overskrift her. Da den der, tekst. Hva? Når vi deler på diameteren, får tallet pi. Samme cirka er lik for enkelhets skyld. Det finnes jo masse decimal. 3,1592,6535 som jeg gidder å huske. Cirka 3,7. Den kan vi jo kanskje formatere litt hvis vi går på tillinger der. Bygge, gjør den rød, ser du det enda seg, tekst, kanskje vi kan gjøre den feit, så ok. Den likte ikke ok, ja, ikke så nøy, vi kan bare ta det vekk hele greia, sånn. Ja. Så slik er nå det, vi må også pynte litt på den der sirkelen våres. Det blir sånn halvveis gjennomsiktig. Det der er fargen på sirkelbuen. Og så hvis du bruker den her fyllgraden, så vil den med mer og mer grønt inni der. Så det kan være litt lurt å ha den litt lys der. Ikke for mye fyll. Sånn, stil. Sånne ting kan du også endre på. Linja tjukkere. Ikke dekkgraden til linja, sånn at det blir mer og mer tydelig. Ja, det får nå. Så kan vi klikke den der ned, så kan vi se om vi kan i den. Den var heller ikke så veldig fin å se på. Oransje glider. Ja, den er jo grei. Ja, klikk vekk til det. Og så kan du jo lagre det her hvis du vil. Dette er online, så lagringen vil da bli, bli lagret på ditt brukerområde på GeoGebra Online. Vi kan kalle den for rets, delt på diameter. Lag. Okidoki. Lagrer. Og ferdig.